Hei mine venner, og velkommen til en streaming fra Kjellersnua igjen. Jeg har stanset for en meget alvorlig tekst fra Romerbrevets kapittel 1. Jeg stanser jo ikke for de enkelte deler i den, men tar utgangspunkt i det kapitlet for det budskap som jeg ønsker å formidle. Overskriften frelse fra vreden, og teksten den står i Romerne 1, og ifra vers 18. Vi ber om Herrens velsignelse før vi leser den teksten. Ja, Herre Jesus, vi takker deg for ditt ord. Det kommer til oss som tukt, og det kommer til oss som trøst. Men vi vet dypet av vårt hjerte at det du vil med det vår frelse. At vi må bli berget fra denne verden. Og alt det den representerer, det den ondes leir. Og vi ber om at du bevarer oss i ditt dyrebare navn. Også ved det ordet vi skal dele nå i denne stund. Vi ber i ditt navn, Jesus, som din hellige ånd. Til å oppklare vårt hjerte og gi oss lys. Amen. Som sagt så teksten fra Romerne 1 og fra vers 18 til 32. For Guds vrede åpenbares fra himmelen over all ugudelighet og urettferdighet hos mennesker som holder sannheten nede i urettferdighet. For det en kan vite om Gud ligger åpent for dem, for Gud har åpenbart det for dem. For hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet, har vært synlig fra verdens skapelse av. Det kjennes av hans gjerninger for at de skal være uten unnskyldning. Altså disse gjerningene, Guds gjerninger, er så åpenbare at vi har ikke noen unnskyldning. For enda de kjente Gud æret, eller takket de ham ikke som Gud. I stedet ble de tomme i sine tanker, og deres uforstandige hjerte ble formørket. Mens de ga seg ut for å være vise, ble de dårer. Og de byttet bort den uforgjengelige Guds herlighet mot et bilde, en avbildning av et forgjengelig menneske, og av fugler og firbente dyr og krypdyr. Derfor overga Gud også Gud dem i deres hjertes lyster til urenhet, til å vannære sine legemer seg imellom. De byttet bort Guds sannhet mot løgnen, og æret og dyrket skapningen fremfor skaperen, han som lovprist i evighet. Amen. Derfor overga Gud dem til skammelige lidenskaper. Deres kvinner byttet om det naturlige samliv med et som mot naturen. På samme vis forlot også mennene den naturlige omgang med kvinnen, og brant i sitt begjær etter hverandre. Menn drev skammelig uttukt med menn, og fikk på sin egen kropp den straff de fortjente for sin forvillelse. Og ettersom de ikke brydde seg om å eie Gud i kunnskap, overga Gud dem til et udugelig sinn, så de gjør slikt som ikke sømmer seg. De fulle av mordlyst, av slags urett, umoral, griskhet, ondskap, fulle av misunnelse, mordlyst og strid, svik og falskhet. De ble ryktemakere, baktalere, gudshatere, ja, tenk det, voldsmenn, overmodige, storskrytere, oppfinnsomme til ondt, ulydige mot foreldre, uforstandige, upålitelige, uten naturlig kjærlighet, ubarmhjertige. De kjenner godt til Guds rettferdige dom at de som gjør slikt fortjener døden. Likevel gjør de ikke bare slik selv, men de holder også med dem som gjør det. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord sannhet. Amen. Om så hele verden står imot dem, så Guds ord sannhet. Vi kan jo ikke kalle dette en hyggelig tekst, ikke sant? For det det slett ikke. Men det heller ikke hva vi spør etter, men den sann? Dette sannheten?
Ingen av disse delene vi hørte kan tas ut og forkastes, som om det ikke gjaldt lenger altså. Det er det evige Guds ord. Gud forandrer seg ikke i forhold til disse ting. Han er og blir den samme, evig og alltid. Det er noe som har talt til meg, nå tenker jeg også på dette her med Guds vrede. Hvor ofte hører du noe som helst om Guds vrede i disse dager? Det er liksom helt borte fra forkynnelsen at Gud kan være vred. Men Gud er vred imot alt som er ondt eller av det onde. Han har ikke forandret seg i forhold til det. Men det er noe som har talt til meg mer enn en gang, og det er det vi leser hos profeten Esekiel i Esekiel 33 og vers 31 og 32. Så kommer de til deg i store skarer. De setter seg foran deg som mitt folk og hører dine ord, men de lever ikke etter dem. Med sin munn taler de mye om kjærlighet, men deres hjerte har lyst til urettferdig vinning. Se, du er for dem som en som synger kjærlighetsviser, en som har vakker røst og er dyktig til å spille på et instrument. De hører dine ord, men de lever ikke etter dem. Men de lever ikke etter dem. Gjør ikke etter, med andre ord. Legg merke til det. Her taler Herren altså ikke om dem som åpenbart strider imot og forkaster profetens budskap. De som ikke tåler det altså. Men tvert imot, han taler om de som nettopp tåler det, tilsynelatende. Ja, mer enn det som gjerne vil høre det. Tilsynelatende setter stor pris på det. Setter stor pris på det de hører fra profeten. Men altså, de gjør ikke etter det. Det vil si, det når ikke til hjertet, så de forblir uomvendte, til tross for Guds klare ord blir talt. Tenk det. De setter altså pris på det budskap Esekiel har fra Herren, men det fører ikke til omvendelse. Det gjør dem ikke til støv, for hvem Herren er deres eneste håp. Ja, vi har grunn til å frykte oss selv, altså. Selv om, som en sanger skriver også, redd jeg er for verden, redd jeg er for meg. Stoler ikke lenger på seg selv. Det var som når Jesus talte om at en av disiplene skulle forråde ham. Hva er det de sier alle sammen da? Det skulle vel ikke være meg, Herre? Ja, ser du det? Det var noe som har gått inn der. Redd jeg er for verden, redd jeg er for meg. Jeg er ikke til å stole på. Når det står i Romerne 3 og vers 4 at hvert menneske er en løgner, så gjelder jo det også meg, vet du. Så gjelder jo det også deg som hører nå. Hvert menneske. Og det betyr jo ikke nødvendigvis at du går omkring og bare farer med løgn alle veier. En løgnhals, som vi gjerne kaller det, den er langt derifra. Men fordi du ikke kjenner sannheten. Det denne teksten taler om, det er svært. Når jeg leser den, da står dommen klinkende klart for meg. Altså, dommen over meg. Jeg kommer ikke utenom dette, for dette er ikke tale om et eller annet menneske, eller gruppe av mennesker. Men rett og slett menneske, sinne, hjerte, er slik. Tilbøyelig til alle disse ting. Det ligger altså i oss. De brydde seg ikke om å søke Gud, men dyrket skapningen fremfor skaperen, kan vi lese i ordet. Enda Guds gjerninger er åpenbare for oss. Og så blir jo spørsmålet da, søker du Gud? Virkelig? Bare de som kjenner syndens nød seg vender, hen til nåden fri, synges det en kjent sang. Jeg husker det ganske mange år siden det nå, jeg nevnte det for en kirkemann et sted, for dette var blitt sannhet for meg på det tidspunkt. Og jeg nevnte det for han dro på smilebåndet. Altså,
foraktelig. Det gjør ikke den som har møtt seg sjøl i Guds lys. Liksom sånn, er du opptatt med det der? Liksom. Kirkemannen. Her leste vi et alvorlig ord, vers 26. Derfor overga Gud dem. Gud kan altså overgi et menneske. Det må vi ikke underslå, hverken for oss sjøl eller andre. Den som lever sant med Gud, han trenger mye trøst. Det er visst og sant. Men trøst er farlig når den ikke lenger er sann. Da er det ikke sjelesorg, vet du. Men da er det sjelefordervelse. Da føres altså denne sjelen på avveie, bort fra Gud. Og inn i sitt eget. Men sjelesorg, det skulle jo være slik, der hvor den er sann, at den fører til Herren, og bort fra deg. Han har sagt, dette står i Hebreerne 13 og vers 5, han har sagt, jeg skal ikke slippe deg og ikke forlate deg. Det kan du altså forlate deg på. Det er Herrens eget ord. Det er jo like sant som han som har talt det, vet du. Men du kan forlate han. Og han kan la deg gå. Du søker ham ikke lenger, og det viser seg at du ikke vil høre hans ord. Når det krysser dine egne lyster, altså dine egne planer, det vil si, du tar det ikke til hjertet. Hvor mange kan du ikke lese om, både i Skriften og andre steder, som gikk bort fra Herren, som falt fra Herren, fordi hans ord og hans vilje ikke stemte overens med deres egen? Det kunne være en og annet kjønn som var så tiltrekkende. Det kunne være karriere, og så videre. Et eller annet som betydde mer for deg enn å ha liv i Gud. Derfor overga Gud dem, står det. Og når et menneske er overgitt, da er det altså helt og fullt i sine lysters vold. Mennesket sjøl tror gjerne at det er fritt og kan velge fritt. Si nei til det og ja til det og så videre, men langt derifra. Det må følge sine lyster, egentlig. Her nevnes mange slags i teksten vår, og de fleste av oss slipper greit unna de fleste, ikke sant? De fleste av disse grove synder vi leste om her, jeg er sikker på at de fleste av oss, vi kommer greit unna det. Vil jeg tro altså. Men la oss ta for oss bare to. Ryktemakere og baktalere. Det blir nevnt midt oppi dette her altså. Så alvorlig ser Gud på disse syndene. Ryktemaker, baktaler. Det er en lyst som driver dette, altså. En ond lyst. En er rett og slett i djevelens tjeneste med sin tunge. Kommer ifra hjertet, spys ut av munnen. Du sverter et annet menneske. Er det mange i forsamlingen som er i den tjeneste, mon tro? Det tales mye om vekkelse, vet du. Og du, om det kunne komme vekkelse. Og det er altså. Det er så svært. Tenk om det kunne komme vekkelse. Hva tenker du på da? Vil vi egentlig ha det? Når det går opp for oss hva en slik vekkelse egentlig er og innebærer. Vil ikke det gripe fryktelig forstyrrende inn i vårt etter hvert så makelige liv? Nå har jo striden begynt å legge seg, og det er så skjønt fredelig. Og vi har det så greit, og ja, vi bor godt, og vi tjener godt, og vi drar til Syden, og vi har det så kjekt. Vil vi ha vekkelse oppi dette her? Vil vi virkelig det? Det kan vi spørre oss sjøl om. Hvem er det som skal bli vakt i tilfelle? Kanskje mye i livet ditt som ville begynne å gi en skurrende lyd da, jeg vet ikke. Skriften taler om de troende
Og så sier den fremmede og utlendinger i verden. Kan det sies om meg og deg? Stans nå opp litt for det også. Kan det sies om meg og deg at vi åpenbart er fremmede og utlendinger i denne verden? Vi er liksom utenfor dette gode selskap. Vi regnes ikke med, hverken av verden eller av de religiøse, ikke minst. Hør du noen ord om det såkalte fromme liv som stammer ifra mennesker selv? Mennesker som har gitt hele sitt liv i såkalt tjeneste for medmennesker, i humanitære og religiøse organisasjoner, men som dør som bitre fiender av evangeliet. For evangeliet, det vil altså si Gud selv, er ikke for de selvhjulpne, forstår du. En støter an mot Gud i sin streben etter rettferdighet. Det går ikke sammen. Det som så fint og skinnende ut, når du får kledd av det, så står det bare igjen en stinkende egenrettferdighet som alle må vemmes ved. Det var jo det som skjedde da Jesus møtte disse fariseerne og skriftlærde. Han kledde av dem dette de hadde kledd seg i selv. Så ble det ikke verdt noen ting, men tvert imot, det ble noe de måtte bli frelst ifra. Og sånn er det med vårt også, hvis vi har fått noe som vi mener kan stå for Gud ved hva det er i seg selv, ja, så må vi miste det. Vi må tilbake til startstreken, der hvor vi står uten noe som helst. Og så må han føre oss derifra og videre. Nå møter du altså han som ser alt, alt, ingenting unntatt. Ingenting unntatt, helt inn til den egentlige motivasjonen for det du gjør. Eller tenker, eller sier, selve hjertets beveggrunn for alle ting er registrert hos ham. Han har sikkert lurt av våre ord. Han lar seg ikke lure av våre gjerninger. Han ser inn til hjertets rot og ser hvor dette kommer ifra. Og da blir jo spørsmålet om det kan stå for Gud. Se ei på meg, se ei på meg. Se på din sønn og Gud. Er det en sanger som har funnet grunn til å skrive? Og du skjønner godt hvorfor, ikke sant? Jeg tenker på noe en skrev i en bok. Det var fra Amerika. Det var noe slikt som jeg skulle ikke ønske det kom så mye mer inn i kollekt. De var flinke til å gi da. Men jeg skulle ønske mer av det som kom inn var tjent på ærlig vis. Og vi kan vel føye til og at ikke så mye var gitt av en dårlig samvittighet. Altså at man prøver å kjøpe seg fri fra en dårlig samvittighet ved å gi mye til menigheten. Du, Gud tar ikke imot avlat i dag heller. Det har han aldri gjort. Ingen kan gi vederlag for sin sjel, står det. Det blir for dyrt for ham. Ingenting kan forandres ved våre gjerninger i så måte. Det er ikke noe i Guds rike som er til salgs. Du kan ikke kjøpe deg syndenes forlatelse, vet du. Den kan du bare få for intet. Og han ser altså beveggrunnen for enhver gave. Hva har den sin grunn? Hva har den sitt opphav i? Nå er vi innenfor Herrens åsyn. Lyset, som vi gjerne snakker mye om, men kanskje ikke er så behagelig når det først blir slått på. Trollmannen Simon, han fikk høre ifra Peters munn, måtte ditt sølv følge med deg til fortapelsen. Hva var det for noe galt mannen hadde gjort? Jo, han ville kjøpe Guds gave for penger. Han ville kjøpe den hellige ånds gave for penger.
så han nå kunne gjøre de ting som apostlene gjorde. Og så sier også Peter dette alvorlige ordet, måtte dere følge deg til fortapelsen. Jeg vet jo med trollmannen Simon, han ble jo vakt ved dette, som Peter sier, så han roper jo ut om de vil be for han, at det ikke må skje han. Jeg har sagt det før, jeg sier det gjerne igjen, jeg tror du kommer til å møte denne trollmannen i himmelen en dag, dersom du selv kommer dit. For Gud gir nåde til den som ber ham om det. Og han var engstelig, det er helt tydelig. Guds ord, det vitner og sier i Apostelgjerningene 4:12, og det er ikke frelse i noen annen, for det finnes ikke noe annet navn under himmelen, gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved. Det er jo Jesu navn, ikke sant? I det er det frelse, og det er også det eneste navn i hvilket det er frelse. Finnes ikke noe annet vi kan vende oss til og bli frelst. Se hva det kostet Gud å fri deg og meg fra våre synder. Så da skulle ikke vi tale så høyt om våre gaver og vår tjeneste, ikke sant? Se den prisen han betalte for oss som absolutt ikke fortjente det. Avlat, altså den opplagte grunn til avlat, er jo at evangeliet ikke er gått rett opp for en. For da hadde han jo sett at Gud har fått det han krevde. Jesus har betalt for meg. Han har lagt på dette himmelens alter det som er nok for Gud. Altså det som tilfredsstiller Guds krav. Gud er fornøyd. Gud er forsonet. Hvorfor skal jeg da legge noe der i tillegg? Det er jo en synd å gjøre det. Nei, det skulle skape et takknemlig hjerte. Du priste Gud. Når du får se det. Altså dette her, en vil kjøpe seg fri fordi en ikke har innsett at en allerede er kjøpt fri. Og at det måtte være slik. Det er den konklusjonen jeg har kommet fram til og stadig lever i. Det er jo at jeg kunne jo ikke blitt frelst på noen annen måte. Det måtte jo gjøre soning. Det var eneste måten det kunne skje på. For det er ikke noe å hente hos meg å legge på bordet. Det kostet Jesu dyre blod å frelse meg en dag. Meg. For å frelse meg fra min synd. Hvordan kan jeg som er gjenstand for en slik kjærlighet være så hard mot de andre, kan du spørre? Hva er det som kjennetegnet det? De fariserene i det store hele, at de var så harde i sine dommer. Hørte for en god del år siden om apostelen Johannes, kjærlighetens apostel, som han ble kalt. Han var forstander i Efesus, og det sies at han helt til det siste talte: elsk hverandre. Elsk hverandre. Jeg synes det var fint da jeg hørte det, men jeg forstod det jo ikke helt da. Ser du visdommen i det? Gjør du det? Det er ikke noe søtladent kjærlighetssnakk Johannes farer med, vet du, men prøv deg på det, så skal du få nok med deg selv. Når du vil kritisere en bror, dømme et menneske i alle sammenhenger, elsk hverandre. Ikke bare de troende er du skyldig å elske, vet du, men alle mennesker. Elske, det er jo noe som har med ditt hjerte å gjøre, ikke sant? Det får en eneste virkning for den som tar dette Guds ord til hjertet i sannhet, nemlig: Gud, vær meg, synder nådig. Jeg er på denne plass Gud vil ha oss og bevare oss. Vær meg nådig, Gud, for jeg trenger det virkelig. Denne tolleren som i sin tid ba denne bønn, han gikk rettferdiggjort ned til sitt hus, sier Jesus.
Og dette altså Guds gjerning framfor alle andre, kjære venn, å rettferdiggjøre syndere. Det det Gud vil. Å gjenopprette det som ødelagt. Han sparte ikke sin egen sønn engang for at det skulle bli mulig. Å føre oss inn i sin sønn, så vi har vårt liv helt og fullt i ham. Det Guds vilje for meg og deg. Derfor taler han sannhet til oss, han går ikke omveier for å spare oss for visse ubehageligheter. Det ikke den slags kjærlighet, sier han Førselstein der taler om. Han vet hva dette dreier seg om, å spare deg fra den evige dom han selv har måttet fastsette i sin hellighet. Enhver Guds formaning og tilrettevisning, det et varselskilt til meg. Men nå saken den, skjønner du, at alle varselskilt som måtte rope imot meg, det kan ikke berge meg fra synd. Og dermed fra følgen av den som døden og deretter dom. Det menneskets lodd en gang å dø og deretter dom, som det står. Altså, jeg flykter fra den ene bare for å falle i den andre. Men du, om det kunne få drive deg og meg inn til Jesus. For det virkelig livsfare vi i, som mennesker. At dette lite levende for oss, det viser bare at det søvnens tid vi lever i. Det ingen alarm som går av når vi synder, liksom. En kjenner ikke lenger dommen. Selverkjennelsen blir borte, og egenrettferdigheten overtar. Alt vel, tross alt. Fred og ingen fare. Da blir det som med fariseren, en siler myggen og sluker kamelen. En hamrer gjerne løs på visse spesialfelt som en mener åpenbar synd. Og det kan være riktig nok. For all det. Men ser ikke den store skaden som krevde en stedfortreder for oss alle? For deg, altså. Også for deg. Det var en som måtte stille i ditt sted. Men hør du, om du kjenner deg aldri så langt borte, så ikke han langt borte fra noen av oss. Han kom oss nær i Jesus, der han ble oss lik. Han ble gjort til synd for oss, vår synd, verdens synd, for at vi skulle bli rettferdige for Gud ved det. I Kristus eksisterer ikke lenger verdens synd, men kun i Kristus. Salme 34, nå mot slutten, og vers 6. Et underlig vers, ikke sant? Et underlig vers for en synder som kjenner seg så skamfull så ofte. Vi så opp til ham og strålte av glede, og deres ansikt rødmet aldri av skam. Vi vet jo det at så rettferdig var det jo ikke i seg selv. Ikke noe menneske det. Hvordan kunne da dette skje? Jo, fordi de så sin synd forlatt i ham, som de så opp til. Der var den borte. De så i ham sin sjel helt og fullt renset for all synd. Ja, hvem var det de da så? Når de løftet blikket opp dit og kom i denne tilstand. Jo, den korsfestede Guds sønn. Lammet som bærer verdens synd. Lammet som bærer deres synd opp på korsets tre og gjør en fullkommen soning for dem. Tar det bort fra Guds åsyn som om det aldri skulle ha vært til. Ja, Herre, vi takker deg for det. Takk for dette salige budskap som forkynnes for syndere på jord. For at vi skal få ta vår tilflukt til deg og ha alt vårt der og der alene. Det ikke gitt noe annet som vi kan bli frelst ved. Så la oss for aldri ikke prøve å finne noe annet. Vi ber om det i ditt dyrebare navn. Åpenbar sannheten for oss. Ved sannhetens ånd som du har sendt til verden. For
for at vi skulle lære nettopp sannheten å kjenne. Se du Gud i nåde til hver enkelt, for ditt navns skyld. Amen. Da vil jeg få ønske deg en fortsatt velsignet sommer. Når den ser ut, så ser den at det enda er noe igjen av den, tydeligvis. Det kan bli noen fine dager fremover, og kanskje jeg treffer deg i løpet av høsten. Et eller annet møte, et sted. Håper det.